vi? Nei, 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 vi skal levere tilbake. Vi sitter. Beklager. Beklager, ja. Unnskyld, beklager at de guttene her, de har noe de har lyst til å levere tilbake igjen. Pappa, vi fikk det her nå. Fikk det, ja. For det skulle tatt seg ut. Vær så god, ta en cola, liksom. Det er fint. Ta den nå. Ja, jeg bare beklager dette her. Altså, det skal ikke gjenta seg, så de har lært nå. Alle kan ta feil. Alle. Jo da, man kan få noe hos Coopix. Vi har nå innført månedsdealer. Kjøper du en bestemt vare, får du med en annen på kjøpet. Smil, du har gjort en god deal.